sounds of the future. Hey, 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 hey. Surrealistic sounds of the future. Yeah. Unbelievable sounds of the future. At Actv. This is Kirk Matic here, and I really appreciate you playing my TV shows that I sent over. You know, here in America, it's very difficult to get programming on national, broadcast stations because they have to be a certain quality, they have to be a certain level of production value, they have to make you laugh, and one thing we're lucky about here at Access in Austin, Texas, it's the second largest access public community television in America, and that's why you get so much programming from Access, and we really appreciate that when you play it, as well as, you know, you're very fortunate to produce your own television over there, regardless of you know, what kind of cameras you use or whatever kind of you know, film techniques or video techniques that you use to produce your own vision, own type of freedom of speech. So it's really important that you keep trying to do that, because here in America, broadcasting your own broadcast type of shows, you have to go through so many strict rules and regulations and codes and city codes and stuff like that to or in the non-broadcast independent world, it's there's not very many ways other than public access to produce your own television and your own ways of putting it on the air, so a lot of people elsewhere can see your production. So it's really important that at Actv that you guys produce your own, you go out and shoot your own and edit it and put it on the air and say your own freedom of speech. And that, we believe in that a lot in America, but it's in the broadcast spectrum and in Hollywood and in film making, it's so expensive that keeps a lot of people away from it, and so we only produce like home videos, like with a little camcorder, and then we edit it down there at Access. So it's really it's like a filter. It's a very hard brick wall to get through, and that's why I appreciate knowing you and playing some of those videotapes that you see that I've sent you, and I hope to send you more later. I've just produced 3 or 4 other TV shows explaining some computer art that I've done, and if you want to see them, we'll get in touch with you soon. But you have to kind of strive for protection for. That's you have to strive for, you know, perfection when you want to produce your own TV shows, because you're always competing with the multitude of programming that's out there, and so you want to try to keep learning new camera techniques and going out and shooting lots of footage with the video camera. It's a great way to practice when you get a camcorder and you go out there and shoot it yourself. I mean, it could be stories about anything, and I hope to see some of the programs. You showed me some great landscapes and places that's around your towns and cities, and I really enjoy that. So if you have the time, shoot some shows, and we'll play them here in America on Access. But it is a very difficult thing, and we are going through refranchisement. That's a term that changes the game and changes the view of some of the producers, because they want to, as in the government, the city governments, the state governments, want to control your vision more. And as a video artist, I believe that you should be able to do it with some restraint. I believe that you should have a certain amount of freedom of speech and say it any way you want, as long as it doesn't abuse others, and it doesn't you always have to be on the cutting edge. And as you've seen in a lot of my programming, I try to cut the edge with a lot of visual, a lot of color effects, and now I'm getting into
a different range. I want to do more film style editing, film style shooting, and I'm not just doing documentary like plain, ordinary, traditional video art. So it's a lot of fun, and I hope to see some of your stuff soon. So thanks a lot. Has asked me to talk a little bit about how you go about strengthening your political views and your worldview on enforcement of new laws that they're trying to do. Or I would go about it this way: you have to garner a lot of people as a grassroots. You have to get a lot of people together. Put out flyers, maybe even produce some TV videos and have some showings talking about your view with the refranchisement of this television studio or time, because you have to remember that most of the time in a free Western world, it's a matter of how many people that are involved and how many people write letters to their governors and people that are in charge. So you have to gather up as many letters, videotapes, and people having meetings and get together in meetings and come together on some kind of rules that you would want to see on any type of new television that you're about to embark. I think that that's the toughest thing, is getting people together and having them meet on a regular basis. We have a lot of film and video clubs that meet on various evenings, and we talk about different types of situations. We have a producers club. We have many film clubs that meet about and talk about screenplays. But it's the same thing when they try to shut down Actv. You might want to do that same thing. We have meetings, and we videotape them. We even produce them for television, and we have people speak out about their television shows, as well as what good they are doing for the community. And as soon as the governors and the people in your country that see this or are interested in what they see on television, it's a very powerful medium, and that's why they want to control it, because it can sway the hearts and the minds of many people in a split second. And that's why you have to gather a lot of people together and write as many letters as you can, because that's the trick to the game, and it is a game. So I don't know any other kind of opinion. Any other questions? Actually, Actv is based on back in 1973 when it first started out. Back in 1973 when Actv first started out, there were a group of filmmakers and video makers that wanted to put their material on the air through the cable franchisement. And the reason that the cable company got into producing on access is that we said at the city council, at our local government level, we said that we want to have a couple of channels for our own usage, and barring all the rules and regulations of what the FCC, our Federal Communications Act, said, allowed us to produce homegrown television, and that's why it exists today. And it's kind of grown into a large monster because there are so many video cameras. We went through a huge video revolution, and you're going to see that with the CDs and the CD-ROMs and the computers in the next revolution of communications. Because what government's job is really is trying to control a mass amount of people with their hearts and minds in a small amount of body, as in those panels that you see. We have a telecommunications, we have a board of directors, we have many levels of government that we go through to write regulation and keep some people from ruining the equipment, breaking each, and lawsuits and stuff like that. So you have to have that in a certain amount, but at the same time you have to garner a grassroots level of a lot of people
to write and change some of the rules and regulations if you want. And that's the only way it works. The people really have to, you know, get off their duff and go to these meetings and have a regular straw vote of people in order to change the views of so few of people that are placed into the rules and regulations, you know, panels and stuff. So that's what I suggest to you. If you want to change things, you have to start a group, start a producers group in some way, and that's the only way I can see it that can be done. Writing letters does a little bit. Getting things printed up in the paper. Get to know some people at your local paper or some of these independent papers that are that do things, and get some articles written and put them together in a package form and produce a local TV and have group meetings. I think that's the only way you can do a grassroots level of changing the views of the people that are in charge. Does that get any? You can reach me through the internet, but I'm changing servers, and that's a constantly changing thing. But one thing that you can do is you can write me at P.O. Box 163773, Austin, Texas, and I can answer some of the questions as best as I can. But you know, mail in the snail mail world, it's not as quick as the internet, and I hope to get a new address soon in the next month or so. But a lot of things are changing in the internet world where they want to censor material off of the internet as well. But it's a borderless thing, and we'll have to deal with that as a world community rather than just a local community, because it's so far-reaching, and people can talk back and forth practically full motion. Someday I'll be able to put video on full motion and with stereo sound. So that's going to change the way we as a human beings on this earth communicate all over. And so governments really, their job is really to control the masses with such a few amount. And it's nothing wrong with that. We need that. But at some point it gets to be too much, and we want to, you know, cut back on some of the intervention that the many governments have. Otherwise, they wouldn't have a job, and that's one of the key views, is that a lot of people feel that they have more of a job when they work for the government, and I have nothing against the governments. It's just that sometimes they get too involved with our, you know, the freedoms that we expect. And in America, we have a lot of freedoms, and it appears that sometimes you see a lot of death and destruction. Well, that's just to shock the youth. It's not that it's not that way. You can walk around Austin with no problems, but it just sometimes there is a little crime, and we do worry about that. But in the larger cities, you'll see a lot of exploitation of that, because that's what our press likes to do, is to express the worst view of America. But it's not like that. What you see, as if you watch our access programming, it's more closely tied to a lot of the community efforts of what we do. But the press likes to, in a short amount of time, squeeze all those elements of shocking your image, and that's one thing that a lot of Americans really don't like, what they project. And that's why you get a lot of violence and sex in television and film over in your country, because it's much more easily identifiable. It doesn't. It transcends the language barrier when I show car crashes or I do a chase scene in a car, rather than talk about it. So you don't have to have any overdub, and that's one of the main reasons that there's so much proliferation of exploitation type of television and film. The multitudes have been rocking the news spreads across the land, and I've been seen with Goldilocks, and I am her #1 fan. She makes that sound and on the chalkboard whenever she gets restless and bored, giving me
and ultimatums at the tip of her broadsword. Kevin, be nimble, Kevin, be quick, and pull something out of your bag of tricks. Something simple, something nice. Eternity man lives in solitude because solitude is his fortune. Okay, my name is Erling Lea. That sounds quite Norwegian. I guess I should speak Norwegian here because I'm Norwegian. Jeg er norsk. Men problemet er at jeg har bodd så lenge i utlandet at jeg begynner å miste norsken. Jeg glemmer det ikke helt der. Det er bare at man praktiserer engelsk hele tiden, og at man liksom er i engelsk gir da, for å si det slik da. Hva som nå er jeg fra Stavanger, født på Storhaug. Hvis det er fra Stavanger, vet ikke hvor stor jeg er, det er ikke fra Stavanger antagelig. Anyway, grammatikken min, norsk grammatikken er ikke best. Jeg har praktisert den så mye for 15 år, men som sagt, jeg er fra Stavanger, med hele familien er fra Stavanger. Jeg har bare bodd i utlandet ganske mange år, i Tyskland, Italien og siste 15 år her i statene, da mesteparten i Alabama, mobil Alabama er stat ved siden av Florida, og de siste 2 år her i Texas, Austin, Texas, hovedstasjon, hovedstad til Texas. Nå skal jeg prøve å snakke så mye som mulig på norsk her, men problemet er at det er mange del ord som ikke jeg husker og glemte. Jeg besøker jo i Stavanger et par ganger i året, så hver eneste jeg kan komme der et par dager, så får jeg liksom alle norskene tilbake der. Det er antagelig sammen når det skjedde det hvis du bodde i utlandet, eller det er liksom der inni det der det bare liksom må komme ut av. Anyway, så noen ganger så går jeg tilbake til engelsk på grunn av, jeg husker ikke, jeg har gått over toppen av hodet med de forskjellige ordene, da plutselig min engelske. Jeg var ikke den beste i skolen, så min grammatikk, norsk og engelsk grammatikk er heller ikke den beste, men jeg tror nok de forstår meg. Basically, hva jeg har gjort er jeg sendt ganske mange, jeg kan representere Actv over i staten, eller i Texas, og jeg ser etter programmer som kan være interessant for dere i Norge der, noe som du antagelig aldri får over store kanaler som TV Norge, TV 1000 eller CNN. Du til og med ikke får dem på amerikanske kanaler. Disse kanalene der, Actv er litt lignende Actv her i Stavanger da, og det er, la meg si, det er basert, i statene opprettet de for en del år siden. Du vil også få det intervjuet, du vil også høre noe om Kirk og Matic. Kirk og Matic har kanskje sett på Actv. Han er venner med, han arbeider veldig mye i filmindustri her i staten, low budget films. Og det er også en vanskelig business, det er ikke lett. Det er som kunstnere, vet du, det er sikkert hørt om sultne kunstnere, sammen i filmindustrien, sultne filmlager. De får ikke den fundingen der, finansielt støtte der, som de får fra
i staten i Norge da. Anyway, hva vi skal gjøre med dette programmet her som vi lager her, jeg vil antagelig lage en del programmer, og hva vi kan gjøre, vi kan opprette. Jeg synes verden blir mindre og mindre gjennom enorm kommunikasjon gjennom telefon, fax og nå på internettet. Så problemene som det er i Norge, det er i staten, det er samme ting. Det er bare forskjellige problemer som er løst i Norge, eller det er ikke løst i Amerika. Problemet som er løst i Amerika, eller ikke løst i Norge, det går frem og tilbake. Så det er veldig interessant å dele informasjon, så bare vi skal gi på det enden av det programmet, i å gi med adresse, telefon og fax, eller så du kan sende meg brever eller telefoner. Det er antagelig en del folk som Stavanger som gjenkjenner meg når jeg gikk på Ørland skole. Mesteparten av skoletiden min gikk på hundreårsskole, da, så liten gutt. Så du ser jeg her sittes, om du tror det eller ikke. Så Actv har jeg hørt en del problemer. Jeg er ikke helt i detalj. Jeg snakket med Arle Helgeland og Endre Sand, og det er å gjøre ny renew the contract, som sier på engelsk, the concessions. Vi har også samme problem med Actv. Anyway, Actv, jeg skal fortelle litt om Actv. Det er basert på noe som kalles First Amendment. First Amendment i Amerika menes talefrihet. Alle har talefrihet. Talefrihet, og hvordan det fungerer er at folk, hvis man Actv er basert på Cablevision. Cablevision er de kompaniene som gir folk kabel-tv. Og de begynner slik at ikke alle meninger og avgjørelser blir dominert av store kompanier som NBC, CBS, NBC National Broadcasting System, CBS Columbia Broadcasting System, ABC American Broadcasting System. Det er forskjellige hovedkanaler da, som det er reklame i dag. Så er det også noen som er veldig gode kanaler som kalles PBS. PBS er Public Broadcasting System, eller lignende NRK. NRK har ikke reklame, men de funding for staten har funnet en pluss lisenser der. I Public Broadcasting System, de reiser penger 4-5 ganger året da. Veldig gode kvalitetsprogrammer, men veldig mye engelsk, og folk liker det enormt mye, veldig mange ganger barneprogrammer, virkelig som eksempler. Men det andre er veldig mye kommersielt, og de talkshowene nå som er på fjernsyn, du har sikkert sett kanskje noe av disse galne talkshowene, Phil Donnie og Geraldo, eller Sally Roosevelt, Oprah Winfrey, de har blitt veldig kritisert på grunn av de slåss på disse filmshowene, og sakene er veldig rare, og det er striptease, det er alt mulig. Men det kommer til sensoren er ganske streng over her. Selv, jeg merker det jo i Norge, jeg så på en del fjernsynsprogram i Norge, at det er ikke så streng på mange ting over der, for eksempel når det kommer til nakenhet og forskjellige ting. Problemet i Amerika er litt forskjellig der, men amerikanerne er ganske old fashion, kan man si. Men for selv er det også du har pay-per-view-kanaler. Pay-per-view menes at folk betaler spesifikt for den kanalen. Disse har vanligvis filmer der, men de må betale ekstra for dem. For eksempel når de får en pakke, de betaler for en pakke, så får du 30-40 kanaler. Så har du forskjellige ting. Men basert, for å gå tilbake til Actv da, Actv er basert på talefrihet, at folk kan gå og ikke bare følge med, ikke bare la store media corporations
har influens i forskjellige avgjørelser. Media har enorm influens i dag. Det er utrolig hvor mye influens det har, og de har ofte 60% fjernsyn er 60% større audience enn nyhetsbyrne aviser. Så det er enormt mye influens. Til og med i Europa er de jo det er helt galne på grunn av amerikanske fjernsynsprogram. 40% av fjernsynsprogram er amerikansk i Europa, og det fransk, men det er jo helt ville på grunn av de kulturen deres blir effektet. Noe som vi kan forstå på grunn av det er mange ting som er helt av veggen over her, som ikke blir akseptert i Europa, så det er noe som er forklarlig, noe forståelig, men derfor er det viktig at man møter sammen, man stiller informasjon og forskjellige ting. Jeg har fått en del norske programmer her også, som er veldig, veldig, veldig velkomne. Det er veldig vanskelig å få norske programmer her. Nordmenn, jeg snakker en del med TV-stasjoner i Norge, de er veldig redde for copyright. Det er veldig lett å stjele et fjernsynsprogram. Man må bare kopiere dem i dag og selge det et eller annet sted, spesielt i Asia. Det er veldig store problemer i Russland. Så Actv er basert, basically, at folk kan gå inn og ha deres talefrihet. Så folk som det er en viktig ting med Actv er at vi blir ikke betalt. Det koster for oss å lage programmer. En annen ting er at vi selger ikke et produkt. Vi sparer ikke etter penger. Vi gir vår telefonnummer på en av programmet, så på den måten kan vi få mer informasjon der, folk får mer informasjon. Og basert litt basically er veldig mange sånne organisasjoner som lager videoer spesielt for at de har en sak de er ikke enige på. For eksempel, det kan bli abortion, det kan bli religiøse programmer, religiøse meninger, for eksempel contraceptive, kondomen og alle disse tingene, jeg vet ikke hva du kaller det i norsk. Det er mange forskjellige meninger. Du har sikkert sett noen av videoene jeg sponsorer som kalles Little Risk, Portrait of Jesus. Det er en annen som antageligvis ses snart som kalles 1 in 10. Det er 15%, hvor det er veldig mye disinformasjon også. Disse videoene, det vil se på Actv, de videoene har ikke så mye, det har ikke kommersiell verdi så enormt mye, som en film for eksempel. Men det er veldig viktig informasjon, fordi de lager det folk som prøver å si en sak der, men de har ikke fått, de har ikke, det er ingen som vil høre på dem. Det er derfor Access fjernsyn eksisterer, de kan gå der og protestere, og de kan gå der og det er ikke som sitter på, du har sikkert merket i Oslo, hver gang du går på Oslo utenfor Storting, eller på Karl Johan, eller utenfor slottet, alt noen sitter og protesterer over et eller annet, noen som har fanget et eller annet fengsel i Russland, eller et eller annet nasjon som har galne diktator, og hva som helst, det kan være hva som helst. Så de bruker Access-fjernsyn. Nå, selvfølgelig, det er veldig interessant Access-fjernsyn her. Vi har 3 kanaler, 10, 11 og 16. De kanalene der vi har 24 timer om dagen. Vi har programmer 24 timer om dagen. Og folk der er veldig mye programmer som er veldig dårlig kvalitet. Vi er veldig kritisert også, enormt. Det er folk som vil ha oss av lufta på grunn av. Det er mange gang problemer med liveshow, for eksempel. Hvis du har et liveshow, mens folk ringer inn og spør noen spørsmål. Men problemet er at når du ringer inn og du er live hele tiden, så hvis folk begynner å banne og lyse dårlig språk, du
kan ikke cut dem av, men vanligvis store kompanier har, for eksempel, hvis du har sett CNN, i hvert fall CNN Norge også, det noe som kalles, de har 5-6 sekunder delay, slik at for eksempel dårlig språk går på lufta da, så de kan cut dem av, for eksempel. Så på grunn av vi har veldig mange dårlige språk, folk som kaller og skriker og hyler og gjør alt mulig galne ting på lufta, vet du. Så det sikkert 160 000 folk som har sjanse til å se på dette her, da. Så det et problem. Det virkelig et problem. Og det folk som sier Actv kalles Austin Community TV, television, og det er mange forskjellige byer, det er ikke alle byer som har dem, det er mange som byer det kalles Actv, mens folk kan gå inn og lage programmer, og som deres mening, skattene betaler ikke dette her, det er betalt av Cablevision. Vi har sikkert 2 studier der, pluss mange ganske moderne utstyr der, og vi har sikkert $1 million, nær $1 million i budget, hvert år da, til å koste å operere. Det er ganske mange folk som involvert i det her, og så det er problemet at det er mange folk som lager dårlige programmer, men når de møter og slik, de aldri kommer til møtene, og de ofte går forskjellige steder der, liksom de lager et dårlig program som kanskje er veldig mye seksuelt orientert i det, og det kanskje det nudity, nudity vanligvis på forskjellige kanaler der, for eksempel. Vi hadde et problem med noen gays, du vet sikkert hva jeg kaller gays, som laget en sex safety, jeg bruker engelsk her, safety sex video, hvor de egentlig hadde forhold på studiet der, det var jo live, midten av natten. Så det var noen barn som så dette her, så det ble skandale, det ble saksøkelser og forskjellige ting. Anyway, det er jo forskjellige pay-per-view-kanaler, for eksempel Playboy-channels, som har alt mulig rart på det, men folk betaler for dette her, så foreldre har mer kontroll over det, hva som kommer inn til deres hjem. Det er derfor at det kan bli akseptert, for eksempel. Hvis du har 10 kanaler, og plutselig du får noe rart på, fjernsynene er mange foreldre som ikke liker barna sine til å få et inntrykk av dette her. I Europa det er litt forskjellig, noe som jeg har merket til. Men Amerika har en del andre problemer som er assosiert med det, som kanskje vi går inn på en annen program. Men det er veldig viktig at små stasjoner er slik. Hvis du ikke har Actv for eksempel, og Actv, du har ikke kontroll, du har ikke, det skal bli TV 1000, TV Norge og NRK, de skal ha, jeg har sett for eksempel her i Amerika, presidenten kan gi en tale. Så for eksempel, du ser for eksempel nå i år så er det valg her i Amerika og en ny president. Selvfølgelig, media, de twister, de tørner alle disse folk som går. For eksempel, jeg kan bli president, jeg taler så kommer et eller annet mediebilde, så sier for eksempel NBC, så kommer de, så tørner de hele talen opp ned til deres mening. Det er noe som skjer hele tiden. Så vanligvis, folk er veldig forvirret. På grunn av media, hvis de ikke liker en spesiell type av å gå president, de vil bare bli imot den. Det er noe som er helt normalt. Så media har enormt mye power. Derfor Actv og Actv har problemer på grunn av det er liksom en, kan man si, en undergrunns, ikke direkte undergrunns der, men det lar folk gå inn og si deres mening. Og selvfølgelig det er veldig mange kunstnere og musikere som ikke har filmlager, og mange folk som ikke har mulighet til å
går på store kanaler til å vise deres arbeid. Hvis du går ved NBC, morgenprogrammene i Norge, de gir deg 30 sekunder til å vise deres arbeid. Men her kunne du gå og lage 1 times musikkprogrammer, musikkvideoer. Så det er laget for kunstnere som ikke har stor kapital, og musikker og filmlagere som prøver seg. Og de kan gå ved Actv, de kan ta hele filmen og skifte dem over til video og gjøre all editing der og vise dem på den kanalen. Jeg lover at det må bli bevist alt som når vi gjør forskjellige editing der. Vi kan ikke ta det og vise et eller annet sted, og vi kan ikke selge det. Vi kan selge det hvis det er laget etter servis på den kanalen etterpå da, men det skulle ikke være laget spesielt for å lage penger da, så det er veldig interessant. Selvfølgelig, nå vet jo Actv at de selger programmet til Actv. Actv har reklame der, men de har ikke i midt av programmet, midt i det liksom i Amerika, hvor du ser fjernsyn, du ser 10 minutter, så er det 5 minutter reklame, 10 minutter fjernsyn, 5 minutter reklame. Ja, men den heter det Superbowl liksom finalene da i fotball her i Amerika. Det som kan det fotball i amerikansk fotball er som rugby. De bare for 30 sekunder reklame på den stasjonen koster opp da $1 million på grunn av det så enormt mange folk som så på det. Så Actv vet at vi sender programmet til Actv, og det er liksom en public relation, jeg kan si brother, sister kanal, stasjon. Det er interessante programmer, ofte kontroversielle, men interessante. Gir et annet synspunkt på mange saker. Så de sponser veldig mye mange programmer. Du har ikke sett, noen av programmene du har sett kommer fra Actv, du har sett kanskje 1 av 1000 på sett totalt. Ja, men vi har enormt mange programmer. Det sier 1 av 500 da, på grunn av det. Jeg kan sende 10 videotapes om dagen hvis jeg vil. Det er så enormt mange programmer kan se. Men mange av dem, vi prøver liksom å få tak i programmer som er interessante. For det er veldig viktig at jeg kanskje skriver eller fakser med det. Og fakser, det koster nesten like mye som et brev i den dagen. Så jeg kan gjøre en del research på disse emnene da. Anyway. Ja, det er min skyld norsk, men jeg er ikke den beste i verden. Let me see. Hva som, mange, er veldig fed opp med disse. Det programmet der jeg ser i Norge er ofte nuts. Mange filmer som kommer i Norge, og fjernsynsprogrammer i Norge, de blir forandret helt forskjellige land. Navn der som ingen anelse om hva som er ingen anelse om hva som skjer hva det norske navnet er, på grunn av det er ofte de som importerer filmen da, distributions companier som skifter navn på filmprogrammene, men det programmet ofte det jeg ser fra Amerika, det er soap operas, there's as the world turns, and det ser alle på det, det er bare ofte husmødre som sitter hjemme og ser på det midt på dagen. De vanligvis ser klokka 11 om morgenen, klokka 2 om ettermiddagen. Og det er mange av disse Knots Landing og alle disse rikmannsshowene, vet du, så alle europeerne, de er en del av amerikanere, det eneste amerikanere er rike. Det er derfor dere skulle se Actv på grunn av, mest på amerikanere er ikke rike. Det er ganske mange som er på grunn av at det er et land og muligheter med det noe jeg liker, at man kan arbeide veldig mye og anyway, jeg skal gå inn til mange ting her.
Jeg vil lage en del andre program, så jeg går på til og med ga jeg et navn på det programmet. Jeg tar kanskje sende et program en gang om måneden, avhengig av hvor store spann jeg får fra statene da. Fra Norge, unnskyld, fra Stavanger da. Det er en del nordmenn over her, mange studenter. I Houston er ganske mange nordmenn som arbeider på grunn av en del norske kompanier som arbeider nede i oljeindustrien. Anyway, små stasjoner dette her har veldig mye effekt. Det er veldig mange folk som liker det på grunn av store stasjoner. De er ikke rett i all deres mening. Og de skulle ikke ha rett i det, kan jeg si slik. Det er men som sagt, små stasjoner, hva kan man si på norsk? Threatening menes at det er folk liker det ikke, for eksempel. Jeg tror man kan ikke skape et idealt samfunn basert på politikk alene. Det er mulig. Man trenger religion i det. Man trenger religion i det, og det er derfor en del programmer som jeg har sendt er litt religiøse der, men jeg tror det er bra, you know. I Amerika er det bestselgende bøkene i siste år var om hvordan bli fullkommen. Hvordan en annen bok som er mest solgte bok i Amerika var om engler. Så folk er interessert i slike ting, vet du. Jeg lever i denne materielske verden. Folk liksom, massemedia, de snakker aldri om dette her. Aldri. Du får aldri et massemedia til å prate om indre tingene. Ofte hvis det er noen som går og taler om det, de blir veldig kritisert på grunn av ofte disse programledere veldig rike folk, så de liker ikke religiøse programmer, på grunn av at men det er veldig mye, det er en del jeg kan gå inn anyway, jeg vil snakke litt om Actv. Jeg mener, gå ut og henne. Arl Helgeland, interessant, var ansvarlig for Actv. Arl Helgeland, jeg virkelig beundrer den karen på grunn av det er enormt vanskelig å gjøre hva han gjør. Jeg vet ikke hvor mye støtte han har fått. Jeg tror han har gjort det alt på henne selv. Og det er enormt vanskelig å ha en stasjon. Det er enormt vanskelig. Han kan arbeide 12 timer dagen, 7 dager i uken. Og hver eneste gang jeg ser det, jeg vet i Norge, besøkte han, han er trøtt på grunn av overarbeid for mye. Og jeg har vært i mange steder og har en stasjon slik alene og dirigere den er enormt vanskelig. Det er enormt vanskelig. Derfor så kan jeg hjelpe den karen ut og sende en programmer. Vi kan virkelig, han har ikke gitt opp. Bygge dem. Og, det er vanskelig å få en stasjon. Ha en stasjon hvor du har ikke penger, hvor du har ikke finansiell støtte til å operere en fjernstasjon. Men tenk på et vanlig en film som jeg ofte ser over der også, en low-budget film, en billig film, laget film og transskiftet av video. Minimumkostene er 30–40 000 dollar, så du kan multiplisere det med 7 kroner dollaren, så mer eller mindre, så det går for 200 000 kroner for å lage et program som varer 90 minutter. Talkshow for eksempel her i Amerika, talkshow, bare for å få studio koster $12 millioner. Jeg har sett disse studiene de har oppe i New York, $12 millioner. Og det koster enormt for å operere disse tingene. De har kameraer som koster $100 000 apiece. De har videokameraer, de har switcher, det er enormt mye kostnader. Og så dette er kommersielle programmer da, som folk selger for reklame der, men for å lage et lokalprogram, det er enormt vanskelig. Så jeg vet det er en kar,
En annen kar jeg skal gå inn på det litt senere hvis jeg har fått tid her, som kalles Robert Rodriguez. Han gjorde enormt mye i filmindustrien. Han brøt alle lover i filmindustrien. Folk forstår ikke. Han laget mange filmer. Du har sikkert sett mange av hans filmer i Norge. Da. Han har laget El Mariachi. Enormt. Det er ingen historien som er Robert Rodriguez. Robert Rodriguez er fra Austin, Texas. Han laget en film om i Mexico for $7,000. Ingen i filmhistorien i Amerika har laget en film for $7,000. Laget en 60 mm film uten noe audio equipment, like sound equipment og mikrofon. Det her er noe som kalles voiceover, mens du går i studio og så sier du en stemme over filmen. Han gjorde editing på Actv, samme program hvor jeg har mine programmer. Og hvis de vil la folk gjøre det, så det er enormt. Og det er en helt kapittel av det selv. Andre måneder filmen lager du sikkert har med i Stavanger og kulturhuset, som kalles Forums, Desperado, en annen også. Han brøt alle lovene i Hollywood. Og Arild Helgeland og andre Sandedal, de er litt lignende. De bryter alle lover. De gjør noe som egentlig er mulig å gjøre. Og de fungerer, for det fungerer. Vanligvis når folk de går på skole og studerer kommunikasjon for et par år, går ut og får en jobb, billig jobb, løper rundt med en kamera på skulderen hele dagen. Slik er det folk ofte har en ideen. Så det er vanligvis det har en editor som er en avis, det har jo vanligvis en editor som liksom kontrollerer hele avisen, hva som skal være det, og hva som ikke skal være det. Og Actv bryter alle lover. De får programmer for alle politiske synspunkter. Det er på grunn av Actv er slik, du får programmer for alle forskjellige politiske synspunkter, alle religiøse synspunkter. Det er laget for alle til å gå inn. Vi kan ikke kritisere andre programmer. Jeg kan lage program, men jeg kan ikke kritisere et annet program. Det har blitt kritisert. På grunn av en valgte ganske mye. Min kunnskap er vanligvis ved en film, og det er noe som jeg liker arbeid med, jeg arbeider med det arbeidet til filmen. Vi kan gå på en annen program. Vanligvis går inn litt om dette her. Anyway, they should be given awards. Stavanger, det trenger jeg respektere Actv litt, på grunn av det enormt vanskelige organisasjon. Det er enormt. Spesielt i Norge, hvor jeg vet det, det er over hele verden, men det er mange lover og regulasjoner og alt mulig. Liksom Stortinget kontrollerer nesten alle. Det er ting i Amerika der, man kan si, men hvis politisk ser vi på at man kan ha, Amerika har enormt mye frihet, men folk misbruker frihet. De skulle misbruke mens de skulle gjort noe som de vet at skulle være riktig, men i stedet så misbruker det på grunn av de kan gjøre penger ut av det. Det er derfor filmindustrien det er enormt mye penger involvert å lage filmer, millioner dollars. Så de vil ikke lage noe som ikke selger. Så de studerer hvordan få et marked, og alle vil bli rike. Vi i Norge også vil bli rike, vi vil ha god betaling. Det er noe som eksisterer med andre da. Anyway, hvis Actv får kontrakten nytt ut, renewed, unnskyld norsken her da vil vi arbeider med å få en maskin for Actv slik at de kan skifte videoen til på grunn av det forskjellige signaler i Amerika. Det er NTSC i Amerika, det mest europeiske land uten Frankrike har PAL, Russland og Frankrike har SICAM,
Så vi trenger en maskin til å skifte videoen over, og vi mister resolusjonen, og mange av disse maskinene er dyre, og det koster mye å skifte dem over, you know. Så det er et problem, hvis ikke bare for det, vi klarer å følge opp hele kanalen til Actv, dag og natt med nye programmer. Og vi arbeider på en eller annen måte for dette. Anyway, så det er for sånn gode ideer hva Actv menes, Austin Community TV, television, eller Actv er for mest for organisasjoner, det er Greenpeace, det er forskjellige kirker, det er Sierra Club, det er filmlager, og det er mange lokale grupper, og det er mange politiske partier. You know, det er et nytt politisk parti som kalles det Libertarian-partiet. I Amerika er det to hovedpartier, det er demokratene og republikanerne, så har du et nytt parti som kalles Libertarian-partiet. De også bruker Actv. Det er fri. You know, de kan sitte der for timer og tale om deres meninger. Så det er en god vei for folk som vil starte et nytt politisk parti, for eksempel. Det er mange musikere som ikke har noen penger til å få produsenter til å lage en video eller lage en CD av dem, CD som kalles i Norge da. De kan gå i Actv, de kan rekorde det. Så det er en åpning for folk som starter ut der, liksom, for å gå. Men ofte folk starter det, så går de. Hvis de de har interesse i dette her, og sier det er noe som de har interesse. Det er mange som må lage et program, og så er de så trøtte av alt det arbeidet når de har til å lage program, at de gir opp. Men de kan gå inn og... Så det er forskjellige folk som går der og lager forskjellige. Det er åpent for alle. Eneste tingen vi ikke... Det skulle ikke være noe kommersielt i det. Det er ikke laget for å gjøre penger ut av det. Men... folk vet at vi sender programmet Actv. Vi gjør ikke noe lovlig, og Actv har reklame i det. Og det er veldig god reklame. Vi har sett i reklamene, det er veldig profesjonelt laget. Og det er lovlig. Vi kan gjøre det. Vi kan gi programmene til andre stasjoner. Og hvis de vil ha dem på... Ikke alle byer er slik, men her i Actv i Austin, som Texas, de har gitt oss disse rettighetene at vi kan ta programmer, vi kan selge dem til NBC. Det er en 12-årig jente her som lager barneprogrammer, hun selger dem til nasjonale barneprogrammer rundt hele verden. Det er veldig profesjonell. Og vi kan gjøre dette her. Så ikke gi opp for Actv, det må virkelig hjelpe Actv. Få dem til å jeg prøvde la meg si Texas er ganske så stat. Austin er veldig kjent for computer. ADB, det som kalles det. Computerfabrikker, Dell og store fabrikker, Samsung, og de flytter her på grunn av at de vil ha de ofte flytter fra Silicon Valley i California. California er veldig vanskelig ved industri på grunn av veldig mye unions, og det er noen andre emner som jeg ikke går inn på her da. Men fabrikker, det er billig, så det er to stater i Amerika, Florida og Texas, som har ganske lave skatter, der folk liksom går her for å etablere på grunn av de har veldig mye frihet. De kan, så, Texas, de får jo det tilbake på grunn av det er veldig mange folk som flytter her. Så Austin har vokst enormt mye. Det er veldig kjent for levende musikk. Du har sikkert kanskje sett Austin City Limits på NRK eller TV2 eller TV1000, hvor de har hvor de har mange gode band. Austin, Willie Nelson for eksempel er fra Austin. Det er veldig kjent for levende musikk.
enormt mange band. Det egentlig i mars, 8. mars, det kunne ha en stor, det har hvert år de hadde et musikk, film og mediefestival. Og band kom fra hele Amerika, der nede, produsenter kommer ned, og de skaper nye bands. Det er sikkert 500 bands. Ja, men det er bands overalt. Nesten på toalett, for å si det slik. Går det i hele byen, så er et band der. Så jeg går inn til 7-Eleven. 7-Eleven er liksom en liten butikk der. Sikkert sett det i Norge. Jeg tror det er i Norge også. Det er et band i der. Går du på kino, det er et band på kinoen. Det er et band overalt, vet du. Så det er en enormt ting. Johnny Cash kommer her, Willie Nelson, store konserter. Byen har vokst enormt fort på grunn av spesielt computerfabrikker der som flyttet her. Og kaller seg IBM, hovedkvarterene sine her. Jeg prøvde å få ganske mange norske programmer. Jeg fikk en par program for TV2. En gamle programmer der. Det var jeg vil ikke si hva det var på grunn av. Men jeg fikk et norske programmer som var jeg hadde tekster på i norsk med tekst, og det var veldig, veldig velkomment. I mean, folk likte det. De ringte meg, spurte mer, for å sende mer. Så folk er veldig interessert. Du får ikke norske programmer. Det er ingen som går over der og kjøper norske programmer. Men det er en kanal som kalles Bravo, som importerer veldig mange utlandske filmer. Og jeg har sett en del filmer av Liv Ullmann i dem. Så det er veldig problem. Folk er veldig interessert i andre nasjoner. Men amerikanere er ikke veldig gode å importere, liksom. På universitetene er de ofte vist det, men ikke på fjernsyn så mye. Jeg vet ikke hva egentlig årsaken er. Vi finner ut i særlige programmer. Men de norske programmer er veldig, folk hørte veldig mye om Norge, er veldig interessert i det, og de liker informasjon. Sikkert de kan ta. Franskmenn er ganske mye gode sendeprogrammer her. Det er svenske det. Det er jo videobutikkene som du går. Du kan få spesielle filmer som er laget i utlandet. Det er ikke bare en i hele byen, vet du. Selv også folk forstår det ikke helt riktig på grunn av forskjellige kulturer. Men folk liksom liker så amerikansk fjernsyn er enormt kritisert nå, men det er jo nett i regjeringen de prøver å stå lover på grunn av det er så mye vold, skytning og mørding. Så det er veldig mye influens på barn da, vet du. Så mange amerikanske barn har sett 8 timer fjernsyn. Hvis de ser på folk mørder hverandre, og har en kopp te etterpå. Murders you wrote. Det menes jo at liv blir tatt lett, vet du. Liksom at folk dør, ser på noe viktig enn det, forstår du? Så liksom det gjør at menneskeliv blir billig, vet du. Og jeg vil gå inn på en del ting senere, du vil antakelig se meg i noen andre programmer der senere i fremtiden, men det henger veldig mye av dere også hvis jeg skriver eller faxer meg eller ringer med det. Jeg er ofte ute av byen, altså faxer eller brev eller beste. Det kan faktisk i norsk eller engelsk spille ingen rolle. Så jeg har prøvd å få norske programmer her, men det er veldig vanskelig. Jeg var på Filminstituttet på Oslo, jeg var på TV2, TV Norge. Jeg hadde litt suksess på noen dag. Men hvis det har noen gode videoer, vi hadde en video fra Actv, The Kid Flying Fire Dog, som vi viser her på Actv akkurat nå. Det var ganske god. Anyway, let me see. Det er mange norske over her. Folk med norske forfra. Det er enormt mange nordmenn, Jeg mener, Amerika er jo basert, det eneste som egentlig er amerikanere var indianere. Alle amerikanere er egentlig europeere som immigrerer over her. Så det er enormt mange folk som har norske forfra. Folk har ikke råd til å gå over dit ved denne reise. Norge er jo ganske dyr nå, vet du.
det mange folk som vil gå over det, og de trøtt og lei av, det ikke så mange nordmenn trøtt og lei av Norge, de vil se verden, jeg var også det, men at jeg vil se verden lengte med tilbake i Norge, vet du, så. Men amerikanere sammen slik også, de er nysgjerrig på deres forfred, nysgjerrig på det kom, hvis de norsk, de kaller seg norsk. Jeg norsk, selv om jeg bodde i staten over her mange år. Det er sikkert hørt at Greenpeace boykotter Norge på grunn av valingen. Jeg har gjort en del arbeid for High North Alliance over her i Nord-Norge, og 99% amerikanere, de vet ikke at Amerika boykotter Norge på grunn av valingen. 99%. Problemet er at Greenpeace, Share Club, disse gruppene ikke så populære over her. De tror at amerikanere står bak boykotting av valget. Det er vanligvis veldig mange Hollywood-karakterer som, som rike og har mye penger. Altså de har ikke, de prøver å gjøre noe i sitt liv. Så i stedet for å kunne hjelpe andre mennesker, så begynner de å bekymre seg over dyr som dør. Så går de i restaurant, så ordrer de lobster. Anyway, Greenpeace er blitt veldig upopulære det siste, på grunn av de lyver veldig mye for å få sakene deres gjennom, og de har bevist at enormt mange saker, det er bare løgn, alt de sier. Og de ødelegger enormt mye fiskeindustri, ikke bare i Norge, i Amerika også. Amerikanske fiskere har ikke mange organisasjoner som står bak til dem. Norge har, det er jo landsorganisasjoner eller fiskedepartement eller en stor ting som kan hjelpe dem med forskjellige saker, men amerikanske fiskere har ikke det. Jeg har delet veldig mye med fiske i Gulf of Mexico-golfen, men jeg vil ikke gå inn i dette her. Jeg går jo på en annen program, ok? Men du kan skrive meg om det, hvis det er noen spørsmål av det. Anyway, mitt synspunkt regjeringen skal være der for å tjene mennesker, ok? Tjene staten. Det skulle ikke kontrollere alt, men det skulle være det som er som en tjener der, men folk skulle ha en del frihet. Derfor er det viktig at problemet er i Amerika er det misfryd. For eksempel, man kan ikke ha et system som kommunismen i Sovjet, det virker ikke. Og alt er kontrollert regjeringen. Man kan ikke ha et system hvor det er ikke noe system hvor alle bare misbruker frihet. Så det liksom, det må være en balanse. Den ene siden virker ikke så. Greien skulle ikke kontrollere fjernsyn, men det der spørsmålet er ikke noe svar for. Jeg har ikke noe svar for det. Det er derfor det er viktig. Talefrihet er veldig viktig. Det skulle være der på lang tid. Anyway, hvordan dere kan hjelpe Actv. Mange sier Actv, det er ikke mye, det er dårlige programmer, eller som sagt, hvis du har ikke penger, du kan ikke lage fjernsynsprogram. Det er mulig. Vil du arbeide for 4 uker, 3 uker og lage et kvalitetsprogram uten betaling? Da kan man leve av luft og kjærlighet. Det virker ikke, vet du. Så det er veldig vanskelig å ha en fjernstasjon. Det er noe som jeg vet. I hele verden spiller ingen rolle hvor det her fjernsynsprogram. Du trenger kapital til å fungere. Og det er derfor jeg bekymrer at det er virkelig stakket av. Stakket av, they never give up. De ga ikke opp. Og derfor er det mange ting skjer. Hvis du har arbeidet i et prosjekt og du aldri gir opp, mange ting begynner å skje. Liksom du er tålmodig og du arbeider hardt. Derfor er jeg bekymret. Jeg beundrer det til for at de aldri ga opp, noe som jeg kunne ha gjort lang tid siden. Men jeg ville fungere for så lang tid. Og kan jeg huske, jeg var det magen. Jeg
siste 5 årene jeg har vært i Norge hver eneste år da. Men i det siste de har sett Actv fungerte, og det er utrolig at de kunne fungere, men det er virkelig utrolig. Jeg virkelig begynner det, spesielt hvor det er veldig mye lov og regler de må følge hele tiden. Når det kommer til mange ting, det er liksom helt umulig. Så dere kan få et aspekt av Amerika gjennom disse store kanalene, gjennom disse filmene. Det aspektet er ikke amerikan, det er Hollywood, ok? Hollywood er ofte veldig kommersielt, og de ofte vil kontrollere folks tanker. De liker ikke access-fjernsyn på grunn av det er ofte folk som står opp og kritiserer dem, de vil ha kontroll over folk, liksom. Det er meningen i fjernsyn, i kulturen i Amerika er så dominert rundt fjernsyn, det er helt utrolig. Så, nå kan man si det at hvis det vil hjelpe Actv, vi også har et problem, vi må nygjøre kontrakten vår neste år, så vi egentlig må kunne arbeide programmer, lage programmer slik at vi kan fungere også her. Det er mange folk, vi er veldig mange folk som arbeider vil ha oss av lufta. De vil ikke ha oss på fjernsyn anymore. På grunn av vi har galne produsere som lager alt mulig rart. Det er forståelig. Så vi må gå, vi som lager litt programmer, som har litt respekt, vi må gå ned og stå for programmer som vi ikke har som ikke vi har laget til, men for å si slik. Så hva vi skal gjøre som kampanje, vi håper at vi kan fungere, slik at vi kan fortsette å sende. Det er antagelig noe som kalles, vi kommer inn til en blokkprogram, som kalles religiøs kanal, og kulturkanal, eller politisk kanal, eller noen andre som blokkanaler der, så vi kan få litt støtte der av andre. Så hva som skjer at vi antagelig vi må gå på møter, vi må lage programmer, og vi må skrive regjeringsfolk og protestere. Hvis vi gjør disse tingene, vi kan fortsette. Og hvis dere hjelper Actv, skrive brev til regjeringen, støtte Actv, skrive brev til deres regjering, folk skrive brev til folk i Stavanger, folk som er involvert i politikk. Siden Actv er veldig mange gode programmer, og vi skal la dem fortsette være det, og vi kan sende enormt mange programmer for det. Og hva vi kan gjøre nå er å kunne starte en korrespondens, slik at vi kan få programmer med spesielle interesser da. For eksempel, dere kan skrive med, så kan jeg, la oss si for eksempel, dere er interessert i sosialistisk medisin, noe som er enormt omdiskutert her, eller kanskje vi prøver å få et program om indianer, for eksempel. Det er veldig mange programmer om kvinnesaker, eller mange programmer om abortion, eller mange programmer om skole, education, education, utdannelse, og forskjellige saker, og hvis dere får skrive ned, så kan jeg prøve å få tak i programmer som har noen forbindelse, så kan jeg sende over det. På grunn av, man kan finne et problem man har i Amerika, som man har i Norge. Amerikanerne, de er ofte, noe som jeg setter opp, de ofte prøver å løse problemene. Men det er mange nasjoner som egentlig har løst problemer, for eksempel med kriminalitet, og det ser det ganske mulig, men de er for stolt av seg selv, de vil ikke gå til andre land.
og prøve å få løsningen. Det er ikke så mange i Norge også. Vi har problemer kanskje med et eller annet, så ofte vi har tendens til å være nasjonalistisk og ikke gå til et annet land og prøve å studere det der. Det er mange, man lærer fra hverandre, vet du. Europeerne er som ekstremt nasjonalistiske, nesten alle nasjoner i hele Europa. Amerikanerne, det er en veldig stor nasjon, det er forskjellige ideer, ikke nasjonalistiske, men de er veldig stolt av sin stat, men man kan alltid flytte en annen stat, det er ikke, man trenger forskjellige forandre pengesystemer, men alle har sitt problemer, alle har mindre løsninger, det er derfor at det er viktig hvordan man løser ting, at man kommuniserer og man møter og deler informasjon. Så, anyway, jeg har talt nesten en time her, så jeg vil stoppe her, så det også vil bli en del kommentarer på Kirk og Matic, som jeg sikkert har sett hans program, han er gode venner med. Og jeg arbeider på en del filmprosjekter. Han er skuespiller, hans lærer, han far er lærer, han er retired, pensjonert og lærer med UT, University of Texas. Det er et enormt stort universitet her i Austin, og hele byen er veldig sentrert rundt om det universitetet der. Og så jeg vil stoppe her, så støtte Actv, og ikke la det gå, Jeg tror Actv vil arbeide enormt langt for det fungerer, og når mange ting skjer med Actv, det kan bli en veldig god lokal stasjon. Og det menes mange ting, det menes Arl og Endre, det menes English Arts Entertainment, og det er ganske Stavanger også. Jeg er født på stranden, jeg vet ikke, jeg glemte Stavanger, så jeg antagelig ikke dialekt, jeg antagelig ikke tror hver gang jeg kommer til Norge, folk tror jeg er fra Danmark eller Amerika, men jeg er siddes, tror det ikke. Jeg bare mistet dialekten da. Anyway, så jeg lager en arbeid med video om Stavanger nå egentlig, som jeg vil vise her i Austin, Texas. Det er en times program om Stavanger. Jeg har ganske mye footage som jeg trenger å edite. Så det skal bli et interessant program. Jeg lager det siste sommer, men jeg har ikke fått tid til å edite. Men skriv meg, min adresse vil bli på enden av programmet, så du kan faktisk skrive meg eller hva som helst. Det er sikkert en del folk som gjenkjenner meg der også. Jeg lurer på hvor jeg har vært de siste 20 årene. Anyway, jeg skal kutte her, og vi ser det senere i et annet program. Så ha det bare så lenge. Eternity man lives in solitude, because solitude is his fortitude. Magical bag of tricks shall pave the way. Eternity man shall save the day. Makeshift sounds and of the future, more permanent sounds and of the future. Hey, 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 surrealistic sounds and of the future. Yeah, unbelievable sounds and of the future. The multitudes have been rocking to the news spreads across the land, and I've been seen with the Goldilocks, and I am her number